Hvis du i butikken og skal handle varer, så det ofte at den går rundt og så legger sammen prisene på det som man har tatt i handlekorva etter hvert, for å se om cirka hvor mye det koster. Det i hvert fall ikke så dumt å gjøre det. La oss si at du bare har med deg 100 kroner og skal handle litt. Og da det greit å slippe å komme til kassa og ha for lite penger. Så da det greit å kunne regne. En trenger ikke nødvendigvis å regne helt nøyaktig, men en kan regne litt med avrundet tall for å komme fram til et svar som nøyaktig nok. Ofte så er det bra nok. Så la oss se litt på hvordan en kan runde av, og hvordan en bør runde av for å få et så nøyaktig svar som mulig. Selv om vi runder av, så er det jo fint om vi runder av på en måte som gjør at vi får et svar som er så nærme som mulig det egentlige, eller helt nøyaktige svaret. Så la oss ta et eksempel her. 3,4 pluss 5,7. Hvis vi runder av her, så får vi jo et unøyaktig tall, men for å se hvor nøyaktig det avrundet tallet er, eller det avrundet overslaget er, så kan vi se hva det er nøyaktig først, og så sammenligne etterpå. Skal vi se nå, 3,4 pluss 5,7, det blir 9,1. Så da har vi på en måte fasiten. Det er helt nøyaktig. Så hva om vi skulle regne det veldig kjapt, så kunne det være fristende for eksempel å runde begge opp. Så vi runder opp til 4, så runder vi opp til 6. Så tar vi 4 pluss 6, som blir 10. Og 10, det er jo nesten det samme. Det er jo bare, ja, hvor langt er det unna det nøyaktige svaret? Det er jo 0,9. Så det er 0,9 for mye. 0,9 for mye. Men hva om vi runder ned? Vi kunne jo prøve å runde ned begge tallene her. Runde ned til 3 og runde ned til 5. 3 pluss 5, det blir 8. Og det blir jo unøyaktig selvfølgelig, men det blir vel mer unøyaktig det enn å runde begge opp i det tilfellet her. Så fra 8 opp til 9,1, så er det vel 1,1 for mye. Nei, 1,1 for lite blir det vel. 1,1 for lite. Så går det an å runde av samtidig som vi får et mer nøyaktig svar? Det kunne være fristen å runde den ene opp og den andre ned, kanskje. La oss sjekke det, hva som skjer da. Så vi runder en opp og en ned. Vi runder 3,4 opp til 4. Og så runder vi 5,7 ned til 5. Da får vi 4 pluss 5, som er 9. Og det svaret der, det er jo veldig mye nærmere 9,1, det nøyaktige svaret. Så her får vi akkurat 0,1 for lite. Men poenget her er at det er jo mye nærmere det nøyaktige svaret enn om vi runder begge opp eller begge ned. Så her så ser vi at det var faktisk ganske lurt å runde en opp og en ned. La oss prøve motsatt, runde en ned og så den andre opp. Så en ned, vi runder 3,4 ned til 3, og så tar vi og runder 5,7 opp til 6, og da får vi også 9 i det tilfellet her. Så det blir også 0,1 for lite. Men her ser vi også at svaret blir mye mer nøyaktig enn når vi tok og rundet begge opp eller begge ned. Så konklusjonen på det her er at når en skal legge sammen tall som et overslag, og en skal få svar så nøyaktig som mulig, selv om en har rundet av, så lønner det seg å runde det ene tallet opp og det andre tallet ned. Og hvis du har flere tall du skal legge sammen, for eksempel du i butikken, så kunne du runde av til nærmeste 5 kroner, eller kanskje nærmeste 10 kroner. Da tar du hver pris, og så runder du den ene opp og den andre ned, og den tredje opp og den fjerde ned. Runder andre, eller cirka halvparten av prisene opp, og runder cirka halvparten av prisene ned, og legger sammen, da får du et mye mer nøyaktig overslag enn om du for eksempel runder alle opp eller alle ned. Hvis du runder alle opp,
Da får du en del mer enn det nøyaktige svaret. Hvis du runder begge ned, så får du en del mindre enn det nøyaktige svaret. Det kan selvfølgelig lønne seg eller være lurt når du faktisk i butikken å runde alle opp. For det du får da som svar, hvis det mindre enn det du har å betale med, så du jo sikker på at du har nok. Men hvis du konsekvent runder ned, og du kommer frem til at ja, du har varer for 95 kroner, men hvis du har runder ned alle prisene, så kan det fortsatt hende at du har for lite penger hvis du har med deg en 100-lapp. Vi kan sjekke hvordan det med minus. Vi kan analysere det her på samme måte med minus i stedet for pluss. Ja, vi bruker de samme tallene. 5,7 minus 3,4. Det skal bli 2,3, som det nøyaktige svaret. Så da har vi noe å sammenligne med. Så la oss teste nå å runde begge opp. Og så 5,7, det runder vi opp til 6. Og så runder vi 3,4 opp til 4. Da ble det 6 minus 4, som lik 2. Så hvor langt det unna? Det jo da 0,3 for lite. I forhold til det nøyaktige svaret. Hva om vi runder begge ned? Da får vi jo, ja, la oss runde ned til 5. 5 her, minus 3. 5 minus 3, det blir jo 2. Ok, så da får vi 0,3 for lite her også. Så nå det jo spennende å se, får vi mer nøyaktig svar hvis vi runder 1 opp og 1 ned? La oss sjekke det. Så vi runder 5,7 opp til 6. Og 3,4, den runder vi ned til 3. 6 minus 3, det blir 3. Og 3, det jo 0,7 for mye. 0,7 for mye. Og det betyr jo i det tilfellet her at det var mere eller mindre nøyaktig å runde 1 opp og 1 ned når vi trekker fra. La oss sjekke om vi tar den første ned og den andre opp. Så vi får 5,7 ned til 5, og 3,4 opp til 4. 5 minus 4, det blir 1. Det blir jo kjempeunøyaktig. Det jo, ja, hvor mye blir det da? 1,3 for lite. Så der ble det virkelig galt. Så det som vi har oppdaget her nå, det at når en skal trekke fra, altså et tall minus et annet tall, så lønner det seg å runde enten begge opp eller begge ned. Og sånn er det egentlig alltid. Så lenge en husker på her, det en liten hake ved det her, og det at når vi snakker om å legge sammen tall og trekke et tall fra et annet tall, så det alltid positive tall vi snakker om. Så vi har det positive tallet 3,4 pluss det positive tallet 5,7. Da sier vi at vi legger sammen to positive tall. Da lønner det seg å runde ett ned og ett opp. Men hvis for eksempel 5,7 hadde vært, eller det andre tallet her hadde vært negativt, det vil si 3,4 pluss det negative tallet 5,7, så jo egentlig det 3,4 minus 5,7. Og da det jo å trekke fra. Så det å legge til et negativt tall er som å trekke fra. Og da må vi heller bruke den regelen som her nede. Så de to reglene her, legge sammen tall, runde et opp, ned og et opp, og trekke fra, enten begge opp eller begge ned, gjelder så lenge vi har positivt, altså negativt, eller et positivt tall, minus et positivt tall. Og her oppe et positivt tall pluss et positivt tall. Men hva med gang og dele? Hvis vi setter opp tilsvarende og sjekker hvordan det lønner seg å runde av når vi ganger, for eksempel 5,7 ganger 3,4, så får vi et nøyaktig svar, og så tester vi de fire mulighetene, runder begge opp, begge ned, en opp, en ned, eller en ned, en opp.
Så vil vi se at når vi skal gange, så lønner det seg å runde en opp og en ned. Det samme som med pluss. Og når vi skal dele, så lønner det seg å ta og runde begge opp eller begge ned. Det som minus. Så det samme regel for pluss og gange, og samme regel for minus og dele. Og det går det an å skrive opp på bunnen her. Skal vi se. Bare skyve opp litt her. Ja, så jeg skriver opp sånn som det her. Gang og dele. Ved å bruke samme framgangsmåte, så ser vi at regelen for pluss gjelder også for gange, og regelen for minus gjelder også for å dele. Og det går an å skrive opp alt det her på en veldig kort måte, som en konklusjon. Når vi driver med overslag, altså ikke underslag, men overslag, så har vi, når vi skal plusse og gange positive tall, så runder vi det ene opp og det andre ned, eller det første ned og det andre opp. Og hvis vi har minus og dele, så bør vi runde begge tallene opp eller begge tallene ned. Og grunnen til at vi gjør det på den måten er at det svaret du da får når du har gjort overslaget, er mer nøyaktig enn om du hadde gjort det på en annen måte.